23 år siden så startet vi dette, og du har vært med siden i 20. Ja. Og mye av det som står her inne den gangen var jo ting vi drømte om og ikke hadde mulighet eller råd til, de fleste av oss. Nå har vi funnet et forretningskonsept som vi mener er rett. Det er passion, det er lidenskap, det er moro. Ja, og Norge henger nå alltid litt etter, men rundt om i verden så er jo youngtimers og classic cars noe som har vært aktuelt i mange år. Og prisene på mye, det er jo heldigvis oppadgående, så det er ikke noe dyr hobby det. Hvis du ser på hva biler, gamle biler har steget, så har det vært en mye bedre investering det enn i kunst og andre ting de siste årene. Så bil er blitt litt sånn kunstsamling samtidig som for veldig mange, ja. For veldig mange. Dette er en bil som er kjørt 4000 kilometer. Ser ut som han er ny. Der er historikk, der er alt utstyr. Det er bortimot ubrukt i vår verden, hvis du tenker på alder. Ja, han ser ubrukt også ut. Ja. Og koster 289, 363 hester, V8 Jaguar med Cat Suspension understellet. Dette er jo noe som vi kaller et møbel. Ja, det er jeg helt enig. Jeg håper det er mange som er enige med oss i det. Vi prøver oss litt frem. Ja, vi prøvde vel. Vi tok inn den første Dodge Challengeren i desember. En SRT? SRT 8, ja. Mm. Den tok vi inn i desember 18. Og siden det har vi solgt og levert 12 SRT 8 Challenger. Så kan vi si at hvem treffer vi? Responsen. Vi ser at det er mange lidenskap. Altså, folk synes dette er kult, dette er annerledes. Det få er det på markedet. Hvis du har lyst på noe som ikke alle har make til, så er jo sånne ting som det der ja, et godt eksempel på hva du skal kjøpe. Men vi ser jo smilet og gleden av de som kommer inn. Altså det entusiasme, endelig, og en skikkelig bil. Kjenn lukten, altså de tingene der, det er kjempegøy. Og jeg tror som sagt at det blir flere og flere som får øynene opp for det. Og jo flere vi kan få inn her, og du ut på eteren, så baller det sikkert på seg. Jeg tror ikke det er mange av de generasjoner under oss som vet hva eteren er da, men... Heter ikke det, Lena? Hvilken tekst er du under? Ja. Se, vi har en Volvo 850. Turbo, kjørt 59.000 kilometer. Ser ut som den er ny. Altså, brukt bilen, ser ut som den er ny. Og i fjor nå, eller de siste to årene, vi har sålt 600 Jaguar elektriske iPacer i Bergen, så synes folk det er en fantastisk bil, men de har lyst på noe av det gamle igjen. Og kan kjøpe seg en sånn som dette, i stedet for en Harley, eller i stedet for en båt som de sjelden bruker, som de sier. Så det er dødskult å ha en sånn bil i garasjen og kose seg. Du har garasjepynt. Du blir glad når du ser den. Du pusser litt på den. Du kjører litt innimellom. Og kjører gjerne steder hvor du treffer likesinnete. For å prate bil. Og det er et veldig godt miljø. Ja. Vi velger jo modeller som er spesielt lite brukt. Vi snakker ikke om det som er et stort volym, altså du treffer mange av på veien. Og da er vi tilbake til det som vi begynte her med, men dette er sannsynligvis en bil du taper veldig lite penger om, ikke du tjener penger på hvis du har den i noen år. Så dette er en gøy hobby uten at det koster all verdens penger. Gode eksemplarer med lav kilometer har jo en tendens til å stige i pris, eller i hvert fall holde seg ekstremt stabilt. Men det er viktig at du får de på de rette, de som ikke er oppbrukt. Ja. Hva er dette for en? Det er din, ja. Det er faen jeg på en nøkkel. Og fra nå av så tar jo vi og legger ut bilder av understellet på alle bilene. Vi løfter de på bok og tar bilder og viser i Finn-annonsene rikets tilstand. Og så langt har det bare vært fryd og gammel. Veldig fine biler. De ser mer eller mindre nye ut under. Mm. Er det bra for bergenserne, da? Om det er bra for bergenserne? Det er bare butikken? Nei, helst ikke. Jeg begynte å høre dårlig også nå. Ja, det var det jeg ville høre. Hvem er på markedet? Hva vi har solgt til nå er jo egentlig overalt. Hele Norge? Ja. Bodø har jeg levert noen biler. Jeg har levert Haugalandet nedover, Stavanger,
Kristiansand, Oslo, Østfold. Jeg holdt på å si Kautokeino, men oppe i nærheten der. Toten. Ja. Hele Norge. All over. Selvfølgelig også i Bergen. Verdens beste by. Vi gjør jo så grunnig forarbeid at vi garanterer både kilometerstanden på bil og historikken på bil. Det er jo vi som gjør risken eller gambler. Og hvis ikke vi gjør hjemmeleksen vår og sjekker opp bilen på historikk og service records og alt dette her. EU-kontroller ute i verden. Alt. Ja. Og i Amerika er veldig kjekt, for der har de Carfax. Der kan du se om det har vært skader eller tyveri eller flooding eller hva som helst. Er det noen utestående aksjoner på en bil, så får ikke du eksportert den fra Amerika. Sånn at der viser også alle emisjonstestene bilen har vært inne hele veien, alle service records kommer opp, så er det et veldig greit system å forholde seg til. Veldig så viktig. Vi skal jo holdt på å si satse våre penger før en kunde kommer. Ja. Vi risikerer jo holdt på å si å bli lurt selv, så hvis ikke vi gjør det vi skal i forkant, så kan det fort komme noe som vi ikke har lyst på. Men det der, nå har vi gjort det der i over 20 år, og vi vet jo at det er vel så viktig som noe annet. Vi må kunne ha troen og vite at vi selger et bra produkt videre.